De er smarte, de er sterke, og de velger seg en høy utdanning. Heltene fra Telemark kommer i mange varianter. De redder mennesker. De skaper verdier og nye oppfinnelser. De er hverdagshelter i skoler eller barnehager. Finanshelter og fremtidens ledere. De skaper kultur og musikk. De skal redde verden fra miljøkatastrofer. Det er idrettshelter. Helter om natten. Helter om dagen. Bestill studiekatalogen på hit.no og bli en av heltene fra Telemark.